Ok, skal vi kjøre nå. Bob's Completely Original Bull That Smells Like Cheese, ok? Jeg vet jo ikke hva jeg skal kjøre til det, vet du. Lillipad. Jeg er helt i filleblokka, vet du. Redstone, 1, 2, 4 fences. Jeg vet ikke, jeg må bare ha spørsmålet først. What block did not use in this build? Mosse cobblestone. Han brukte jo ikke mosse cobblestone da, gjorde han da? Nei. Han brukte mosse cobblestone da? Han brukte jo ikke mosse cobblestone. Det er ikke noe mosse cobblestone her. Det er ingen mosse cobblestone her jo. Hallo. What block did Bibdob not use in his build? Han brukte jo ikke mosse cobblestone. Det er jo feil mappe jo. Han brukte jo ikke det huset sitt. Det var ikke noe mosse cobblestone der. Quartz da? Men det var jo quartz på bygget. Da han spurte om hva han ikke brukte. Eller bygde med. Det var jo teit da. Det var jo teit. Nei, jeg orker ikke å teste ut alle dem her nå. Jeg gjør ikke det. Ward er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eller har vi 11 her nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 har vi her nå. Hvor mange musikere som var missing? Hvilke musikere som var missing, ja? Åh, tror dere jeg husker det, folkens? Tror dere jeg husker det? Jeg så jo, jeg telte bare. Jeg kan jo ingenting om musikdiska i Minecraft. Sikkert stall, den var sikkert ikke der. Åh, men seriøst, det var første forsøk også. Det er seriøst sjeldent også, og derfor ting rett på første forsøk. Det er sjeldent. Ok, kult. Her har vi noe spennende greier, vet du. Kanskje hvis jeg dropper en sånn den da. Ingenting, her da. Kan ikke skje noe dritkult da, hvis jeg prøver... Det var så kult om jeg kunne fått aktivert den her, på en eller annen vis. Nei, jeg vet ikke. Det har alle fått vært superkult, men jeg skjønner ikke noe av redstone. Så, cry, jeg vet ikke. I don't know. Ok, så da kommer vi til spørsmålet. Activating the redstone on the top of the sponge for one tick will make the dispenser fire how many times? Ok, jeg tror 3. Åh, det virkte ja, supert. Ok, så nå ser det som det blir litt enklere. Redstone, Oakwood, kiste. 3 diamanter og iron. Nå lurer jeg virkelig på hva spørsmålet er. What item could not be obtaining using the stuff in the room? There was secret stuff in that room. Var det hemmelige ting der? Ja, jeg bare rusher alt over det og er dum som et brød. Det er greit. Men jeg tror faktisk... Iron boots and helmet. Det er garantert ikke det, for det var eneste tingene som ikke var her. Ah, da må jeg tilbake og se igjen. Ok, så snakker om noen hemmelige greier her nå. Jeg ser ingenting hemmelig her. Gjør ikke det, de har diamanter. Der har vi. TNT. Ok. What item could ikke bli tatt av bruk av using the stuff in the room? There was secret stuff in that room. Jeg vet ikke helt hva jeg spør om heller, vet du. Så jeg prøver huden. Jeg hadde egentlig ingen anelse på hva jeg spurte om. Jeg skjønte ikke engelsk, egentlig. Ok, cocoa beans. Vi har poteter. Vi har gulrøtter. Og mer gulrøtter. Ok, det sikker noe med grasset. Eller med fensa. Eller med farlig, hvor masse ting var. Spørsmålet er, what was the maximum amount of carrots you could have got from the room? Selvfølgelig. Jeg skjønte ikke om noe sånn her, og det har jeg ingen anelse for. Men jeg tipper det rundt 68. Og det var faktisk... Åh, damn! Bob Sturt. Bob Amazingly Circle of Cubic Circle. Og det er det. Bob Sturt. Hvor mange prikker var? Ok, jeg kaller deg. Det er hvor mange prikker var på skiltet. De har 6 prikker. Og 2 sånne dash. 2 prikker. How many blocks was Bob Circle away from Bob Sturt? Åh, det var nesten da. Det var 1, 2... 3, 4, 4, 5, 4, 5, 4, 5, eller melde deg, forteller shipping og melde, 5 sikker. Nei, det er sikkert 4, jeg garanterer det er sikkert 4. Så vi tar 1, 2, 3, 4, 5, 6, så vi har jo 6 her, har vi hva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, vi har jo 6 her, vi har 1, 2, 3, 4, og så har vi 5 og 6, så det blir jo 6 sikker også, blir det ikke da?
7, nei det blir 7 red, det blir 7. For det er 7 blokker unna, ikke sant? Ja da, det er riktig. Ok, så nå ser det ut som det er noe mer vanskelig greier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi har 12 av dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 9, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. Ok, det er purple plus formed. Pi, jeg er sikker på pi. Det var pi, jeg skjønte, jeg skjønte. Ok, det var ikke nummer her nå, men ok, jeg skjønte. Ok, her er det så mye greier at jeg skjønner ikke hva jeg skal telle egentlig. Vi har 2, 4, 5, 6 pilar, så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 av wolves. Og så har vi, jeg må bare høre spørsmålet etter at. How many whites, relative types of things were there? Ok. Vi hadde fire ting der, vi hadde 1, 2, 3, 4. Jeg tipper og går for 5 stykker jeg. Jeg tror det er 5. Vi hadde wool, vi hadde iron, vi hadde wool, vi hadde banners. Vi hadde tulips. Jeg tror det er 5. Det var ikke 5. Ok, da må jeg se igjen. Ok, så vi da har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg så ikke glassene. Det var 6 stykker, 6 er riktig. Ikke 6 riktig? Hva misser jeg nå egentlig? Var det, det var kanskje lysene da. Det var kanskje lysene, sant det? Så da må det være 7 stykker da. Ja, det var faktisk 7 stykker, supert. Ok, så nå begynner det å bli litt artig, vet du. For nå er det litt pigs her. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 pigs her. Vi har tulips. Ok, nå gleder jeg meg på å se hva spørsmålet er. Det er sikkert en stack i hver her, tror jeg. Vi har to skister, to dobbelskister, vi har red, vi har 2, 4, 5, 6 pigs. How many mobs, items and blocks were in the room? Hvor mange av? Ok, vi har 124 der, vi har 129 der, og så har vi blocks som er sikkert en halv stack ish, så jeg tror vi lander på 187, altså jeg tror det. Nei, det var ikke det. Så kanskje da vi lander på 174 blocks. Og det gjorde vi. Det gjorde faktisk. Det var veldig kult. Ok, dirt. Gress. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 blocks total. Vi har 3, 4, 5 dirt. Vi har 3 grass. Vi har 3... stone, vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cobblestone, og da tror jeg nok jeg skal alt sammen. Add all of the blocks top of each other blocks having a value of its ID. Tror jeg husker det her. Tror jeg gjorde det. Ok. Add all of the blocks up with each block having a value of its ID. Husker ikke sånn her, vet du, jeg vet ikke sånn her, jeg. 80? Nei. Ok, så jeg har egentlig ingen anelse på noe av det her. Men jeg vet at i alle fall det er en 1, jeg tror kanskje det er 17, altså. Ok, så jeg har drevet med ID på sånne blokks og sånne her før, så jeg vet at alle de her, de er ikke sånn fryktelig høy når det kommer på tallene på ID. Så det skal være helt realistisk, så tror jeg faktisk vi lander på rundt 60. Det er garantert ikke 100, men jeg tror faktisk det er 60, jeg tror ikke det er 77. Jeg tror ikke det er 80, men jeg tror faktisk det er 60. Og det var det, det var faktisk 60. Jeg skjønte. Were you expecting somewhere? Nei, jeg vil ikke, ikke egentlig. Website, så har vi note from Elvis. Ok, I hope you enjoyed what was that, med map by CMLSC. Don't forget to leave a rating on minecraftmaps.com. Det skal jeg huske av, vet du. Ok, men i alle fall, jeg håper du likte denne episoden. Jeg digger å spille Minecraft Map som dette her. Så hvis du gjorde det også, hvis du likte at å se meg spille, så var det veldig kult om du kunne legge en tommel opp. Det setter jeg stor pris på. Gjerne kommenter, ta gjerne og abonner. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra!